danser ingen menneske samba. Unntatt konduktøren når vogna sporer an. Da skal dem som dagligen skal på jobben glad. Og spill bryr krem ut av håret mitt, gutta. På Lambertsetebanen er det så lys og vennlige lokaler. Respatex og ståler, sky og plast og glassen. Riktig trivelig sted å spille jassen. Seks spent i byen, men ennå det 4,65 for bensin. Så de fleste de tar bilen sin. Så mange mennesker, men alltid det en vogn for lite eller så. Så de gamle de må stå. Ta en tjapp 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 på Brattligholm. Ryen by night. Lambertsetebanen, Lambertsetebanen, la oss ta den nok en gang. Med T-banen så kan vi